Sagan. Goden folkens, kära vänner, så står välkommen i min film som heter Vlogo Challenge Q&A. Sista filmen var 2-3 år sedan, jag tycker gott. Men du kan finna filmen här. Så challenge. Och så vlogg. Och så Q&A, eller ovänt. Nej, jo, det kan bli säkert sånt. Men Q&A, då ska jag bara svara på dessa frågor som du kan, som du kan spurt mig på Instagram. Min kameraman, ja. Här är en femmarboll. Och så här är en fyraboll. På femmarboll blir det 5 poäng. Men på den blir det 10 poäng. Det är dubbelt för mig. Reglerna är så att jag måste pröva att pröva och sitta så att barnen ska vara över strecken. Så det är bara, ja, så oss bara, så oss bara, let's go! Barn. Ja, det är rätt. Jag spurte min assistent, men jag ska inte visa vem det var. Att det kan vara barn som ska för. Jag sitter först, men jag ska alltså peka på att jag ska sitta med femmarbollen. Så femmarbollen blir dina. Blir dina här. Rätt på 5 meter. Och så är jag lite säker på om jag ska se. Och så 11. Ja, Strömsborg 11 blir här. Så jag ska pröva och slå något rekord från i fjol. Eller några år sedan. Ja. Ja, då ska jag bara pröva att skicka med första valen. Så det blir gott. Det blir 5 poäng för mig och så det blir, jag ska pröva med andra barnen, så det blir, hoppas det blir fint. Ja, det blir dubbelt, det blir, så det blir 15 poäng. Vi får snacka fel, jag måste ta något här. Jag må rigga sån poäng. Eller att jag ska säkert ska redigera poängställning. Då slicka nu till 6 meter. Assistent min, ska välja, ska barn ska välja. Samma. Okej. Det blir här också, det blir, vänta. Jo, det var det där 16 och så dina nej. Jag var väl lägga sig, vänta. 18, 19. Ja, 20 meter tror jag. 20 meter här. Jag måste checka på reglerna, beklagar. Ja, så det hoppas att det blir helt fint. Nej! Jag måste pröva på det. Hoppas att det blir helt fint. Nej. Nej! Och träffa dig. Jag kan bara säga att på den bollen som jag bommade blir minus 1 poäng. Så hoppas att jag ska inte hoppas att jag ska inte kan vara
håper at jeg skal ikke miste mye poeng på den. Så, altså bare prøve å kjøre på. Men jeg tviler ikke på om jeg klarer til 60 meter. Jeg skal ikke ha bane. Der ja! Nå skal jeg prøve å... med dobbelt poeng. Ja, det blir dobbelt. Jeg glemte å ta en til. Hvis dere vil kjøpe sånne kapsen, så bare stikk på kapsel slash Benassassito. Da blir der... det blir der borte en... en... da blir denne linken også rett i på beskytter. Hvordan... eller ikke beskytter, jeg ser den. Altså, det blir i hvert fall linken under filmen. Ja... jeg vil bare kjøre på. Damer og herrer. Dommer... nei, damer og hore... nei. Og horer... nei, ikke hore, men... nei, glemme. Damer og herrer og ladies and gentlemen. Neste blir her. Hva assistent? Hva ballen skal jeg ha nå? Høyre. Femmer? Ja. Da tviler jeg ikke på om det blir noe... noe godt. Det blir her, ja. Jeg håper hva det skal være, men husk å... og abonnere meg og trykke like. Og hvis det blir hvis jeg håper jeg kjøper ny PC, så det blir i hvert fall min stream med nye filmen pluss to skjermer, så det er bare lett å kjøre på for meg. Nei, det er akkurat det som kommer. Wow! Filmen, ja. Nei, ikke ta på nytt, men ta på nytt og gjøre ballen, ta med ballen, men det begge blir minus 1 poeng, ja, hva er det gøy? Ja. Var det her, ikke det? Jo. Jeg skal ikke på om vi klarer å sitte så lenge. Nei, her er noe til å merke på, eller? Mine damer og herrer! Nei, jeg tror ikke. Eller, vet du hva? Jeg bare tar her. For å merke. Hvis jeg vinner, tar det ikke nå. For jeg hiler ikke på om. Klar, ja. Der, ja. Dobbel. Kjøper dobbelt med lovende for deg.
rogo, do tarbollen där borta som var här. Den här var den då? Där var kapsen. Ja. Där är kapsen, ja. Där ja. Och då blir det så att kapsen tar det här. Och så jag kan prova ja. Ska se vad det är. Nu blir tre dubbel här. Jag tror inte det är en okej. Så prövar jag att sitta där borta. Aj, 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 kom igen då. Jag kan säga att det är inte någon professionell domare här i fotbollsstjärnan, så det blir i alla fall lite farlig. Så bara här. Ja, fan, alltså seriöst, kom här man. Se ärlig då. Inte så något. Det är så att jag må jätta själv. Som kör här vlogg, som sommarvloggen från Norge till Polen, men det klarte ikke dere å ta med hekk til 500 sub. Så hvis det blir sånn 600 eller 700, da klarer jeg da prøver jeg å ta med folk til jul eller til sommarvloggen. Ja, det blir å se bare kjørbo. Er det mulig? Er det mulig? Så jeg må klare på nytt. Ja, faen jeg. Herregud, du gikk ikke finne voksen mine. Jeg prøver å klare å komme ut med den. Hvis jeg klarer det, så blir jeg helt klart. Ja, det er litt effektivt. Jeg skal bare prøve å... Jeg skal i hvert fall prøve å ta meg noe trenger selv. Men det kommer til også noe å dømme på. Det kommer til i hvert fall noe å dømme på, så det blir sikkert noe nytt. Tror du, kameramann? Mhm. Min gratis kameramann. Som jeg trenger ikke å betale til han. Oj. Det där var för det lite långt. Ja. Det där var för det lite långt. Som trängde. Lite gång det var på 60 meter. Håper at jeg klarer de har en på 60 meter. Hvis jeg klarer det. For det ser ut som at jeg klarer kun med 4 ballen. Ikke med 5 ballen.
Jag planerar för att prova att sitta så långt som möjligt. Det blir... helt fint! Nej! Oj, det blir... det blir typ en kräver på det. Jag tar det nu. Jag tror jag att det är klar. Jag måste bara inte ha tagit färre här, men... det är klart i varje fall. Ja... och starrar på ett en Sarzan VA-72 Ulf, lup, VA-72 där ja! Ja. Nej! Goda stund! Wow! Det är ju dobbelt! Ja, nej... ja, men kom med och se... nu, assistent, inte dere... inte betala noe til han. Og dere ikke noe overtale med. Riktig. Åh, jævlig. Ja, nei, det er sånn. Jeg tok rett på toppen av skoene. Ja... hvor mye jeg ser nå? 14.36.7. Ok, så det blir mer. Det blir ikke mer enn bloggen. Vi er på. Ja, det här borta, det är ju på korrekt här, det tycker jag är... så, jag måste bara förklara det. Nej, nu prövar jag att sitta med brillorna. Ja, det är ju klart nu. Ja, nu blir det sån här till ny challenge. Ja, men det är inte nog... det är inte nog vanligt att... varför jag går. Första. Ja, men nej, jag tror... det är inte så farligt att gå. Det är jag på. Jag tränar vilde. Du är sedan min. Kom. Så det blir sånn nå. Nei, hvor kommer den inn? Så. Det blir halvt skuten. Vent, hvor var den nå? Der da. Ser du noe, Esten? Ser du noe? Ja, det er den minne. Der ja! Klarer det, klarer det! Ja, takk for bildene. Bare hyggelig. Ja, det er klart det, i hvert fall med bildene. Min der, ja. Det er klart det, i hvert fall, jeg tror det er bedre dag enn noen dager før. Ja, hva kan jeg si? Jo, det må jeg prøve å... nei, jeg må prøve å ta med. Og ta. Nå tar vi halsen på... 4 boll. Håper det blir dobbelt. Nei, nå blir det ikke dobbelt. Sorry, Michael. Du sa assistenten min her for å vise hvor ballen var ligg. Åh. Nei, men det var ikke bra.
Jeg tror at jeg blir ferdig for challenge min. Jeg klarte i hvert fall den delen. Det er i hvert fall jeg klarte kun på den delen. Så det er litt langt. Nei, noe. Det var for noen meter, protektometer. Nesten på halvbane. Så snakkes etterpå. Ja, nå begynner vi med vloggen. Nei, med Q&A. Da blir jeg bare flytter sånn at vloggen blir sist. Og tær og Q&A blir i midten. Og så kanskje tjener jeg den av benken. Eller kanskje var på andre benken, jeg husker ikke. Jo, det var denne benken, unnskyld. Det var denne benken. Det var sånn, og så det var sånn at jeg og broren min hadde sånn challenge. Og så ser jeg takt her. Så ja. Nei, men også begynner med spørsmål da. Ja, noen spurte meg om, skal du dømme Stora Ørsk og G16-kampen? Jeg kan si en ukjent person, jeg vet ikke bare hvem det var som skrev, skal ikke jeg? Jeg må sjekke selv. Jeg skal ikke dømme den svære kampen. For jeg ble ikke sett på denne kampen dessverre. Ja, om jeg skal til Stordalen? Ja, det skal jeg til Stordalen 21. august. Men jeg skal ikke si hva klokka slett. Eller jo, jeg kan si sånn. Jeg tror klokka... Jeg vil i hvert fall klokka... Vent ikke, jeg må sikkert å kjøre på. Det finnes veldig godt. Jeg blir i hvert fall litt for sånn, litt for seks, sånn halv seks, eller noe sånt. Da kan du likere best av Solos gutter. Jeg kan si sånn at jeg liker mange Solos gutter, de som spiller fotball, også ikke. Men jeg skal ikke, det er alt for mange, så jeg klarer ikke å nevne alle, dessverre. Skal se om. Hva synes du om Martin Osek? Hva skal jeg si? Jo, jeg synes at hun er kjekk jente enn Martin Osek. Jeg skal bare hilse henne. Så det kan være at vi ho på noe hva heter det? På noe filmen av det. Ja. Nei, det ble litt spørsmål, men hvis noe, hvis kameramannen her eller assistenten min har noe spørsmål, så det er bare å kjøre på noe. Jeg har ikke spørsmål, nei. Har du assistent min? Ja, jeg har noen spørsmål. Ok, så oss bare avslutte med din vlog, nei, Q&A. Ja, nå det blir en vlog, ja. Med en kameramann og en assistent min. EI! Det er du seriøst? Ja, det må dere. Ja, jeg må ikke glemme å ta med belte, ja. Så det blir... Hæ? Det er kjipt at det er det andre av 18-19 år. Ikke si at du glemte en brekk. Det var ned den. Nei, så pass. Problemet er å få ut det spilt, ja. ABS. Ja, nei, hva skal jeg si? Det sa jeg så...
At nå, om noen dager skal jeg i hvert fall kjøpe en ny bil. Så det blir i hvert fall helt greit. Altså det blir sånn at... Det blir... Jo, nei. Det blir... Min talent, nei, ikke talent, men en vlogg, nei, stream. Nei, ikke prøve en kameramann, det ser jeg. Jeg skal i hvert fall lage en stream hvis jeg, når jeg får lappe, nei, når jeg får... ny PC! Forsiktig! Bolle for 60 kroner. Skal du kjøpe? Nei, har du ikke nok. Ja, det synes jeg var god, men det var 60 kroner. Ja. A few moments later. Ja, det sa jeg at når jeg får bedre PC, så jeg bare ta en stream med to skjermer og spille litt, ja. Nei, jeg kødde, jeg sa jo folk at jeg kjører på, så tar du på, så jeg kødde bare. Nei, selvfølgelig greit. Hva sa du? Edwin? Ja, må ha litt gøy til det, bra. Ja, vet du. Der, bryllup kjente. Ja, det blir bryllup, ja. Da er vi nå der. Nei, ikke gjør det. Kan jeg få kåke? Kan jeg få bryllup? Edwin, her, full gang, jeg kjører på. Så en Wow! Så ja. Nei, så det blir helt greit, sikkert. Klokken er snart. Jo, også... Jeg kødda. Det var brutal. Hva, Rocky? Nei, hørs noe da om det. Vil du ikke at du skal blokkere en, ikke kanalen min, men filmen min? Ok, takk. Der, takk. Også, ja, så jeg skal i hvert fall ta en streamvlog. Når jeg, nei, ikke streamvlog, nei. En Insta live. Når jeg bestod lappen. Yay! Ikke sant, assistent? Ja, en hva det var? En filmen. Nei, en Insta live. Med assistent og selvfølgelig meg. Hvor er Skål? Hei. Hæ? Fyre er hva da? Ja, og Skål sikkert hardt til deg. Hvor? Hvorfor ikke? Men du kan stikke hjem hvis du vil. Nei, jeg tror du skal vite. Du skal ta det da. Og så bare opprøpe, ta velt og så. Men ikke på kjørt pappa. Faen, det er jo... Det er vi fri før. Det er vi fri før. Påkjøring har vi ikke gjort. Jeg kan bli med. Skal du bare si hei? Hallo? Nei, men altså... Hva? Og så, hallo, Don! Kjør på da, hallo, han! Hva faen var det jo? Ja, men, er vi sikkert ikke i båden? Nei, ikke. Nei, menneske kameramann? Hva brakslått her? Er du sikkert kameramann? Ja, jeg vil ikke. Nei, jeg mente at jeg vil ikke, men... Må det hjem og krig, jeg går bare til å sitte her til jeg har med at du kan bli med på kompis. Kan du ikke akkurat... Ja. Da folk! Ooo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 o
Thank you.
Nei, kjekke dam folka. Ja, men det er jo litt sant. Ja, men det er jo litt å kvele bilen. Ja, men jeg har i hvert fall ikke registrert jeg har i hvert fall ikke registrert skjult av det, så det er bra, for jeg orker ikke å lage etterpå. Ja, nei, men oss hjemme etter stund. Det er for dere at jeg glemte før å vlogge, men nå kan jeg bare vlogge. Ja, nå skal jeg i hvert fall hjem og kose oss, så det blir i hvert fall en kort vlogg. Dessverre. Så kommenter da her. Hva faen, jeg kan ikke noe. Der, kommenter, subscribe. Hva faen, kommenter, subscribe. Trykk like. Jeg er fare. Adi. Dine filmer var bra, så kommenter. Nei. Så kommenter blir sikkert her. Nei, beklager, det blir her eller her en trikk med en ring. En ringklokke, en gang så blir det, og så trykk like og kommentere om hvordan var filmen var, om hva det var sødlig. Eller helt greit det var, det blir det. Ja, så ferdig. Ja, nei, ikke. Det blir det. Adieu!